Jeg skal rette en variant av oppgave R26, side 59. 5 sekunder til at du har sett lyn, hører du torden. Lydfarten i luft er 330 meter per sekund. Så det oppstår altså et lyn. Og det skaper da torden, og den torden, altså lyden fra torden, sprer seg med en fart V, som er 330 meter per sekund. Og vi hører den etter en tid T, som er 5 sekunder. Og så er første spørsmål da, hvor langt unna slår lynet? Så det betyr, hvor stor strekning beveger lyden seg i løpet av 5 sekunder med en fart på 330 meter per sekund. Og da er det egentlig bare, her er det en oppgave hvor vi har en konstant fart på 330 meter per sekund. Da bruker vi formlene for konstant fart for å finne strekninger. Og det blir S er lik V ganger T. Og da er det 330 meter per sekund. Jeg sjekker at jeg bruker S-enheter. Og da blir svaret 1650 meter. Og så i spørsmål B, tegn en graf som vil vise lydens bevegelse i forhold til tida i en periode på 10 sekunder. Så når vi tegner en graf, så må vi passe på, så har vi to akser, Y og X, eller horisontal og vertikal. Og så må vi vite hva setter vi langs Y-aksen, og hva setter vi langs X-aksen. Så her skal vi vise lydens bevegelse i forhold til tida. Så Y-aksen blir lydens bevegelse, og det er altså strekninga. Så strekning, og så er det i meter. Og i forhold til tida, så tida, den er i sekund. Og da har vi egentlig i en periode på 10 sekunder, så da tegner vi, jeg tegner her, skriver 10 sekunder her, så da har jeg 5 sekunder her. Så i løpet av 10 sekunder så har den beveget seg, altså i løpet av 5 sekunder så vet vi at den har beveget seg 1650 meter. Jeg kan tegne, jeg velger jo skalaen selv, her blir det da, hvis jeg tegner 3500 kanskje her oppe, da får jeg, skal vi se, kanskje jeg heller har 4000, så da får jeg 2000 her, og da får jeg 1000 her, ikke sant? Så 1650 blir cirka her, så her skriver jeg 1650, og så får jeg det dobbelte 3300, det blir da cirka her, 3300 etter 10 sekunder. Så etter 5 sekunder så har jeg et punkt her, og etter 10 sekunder, jeg trenger bare ett punkt egentlig, for at det her er en lineær graf, og da trenger jeg egentlig bare ett punkt. Jeg vet at når det er gått 0 sekunder, så er strekningen 0, så jeg har så det punktet jeg har, jeg trenger to punkter, men jeg har 0, 0, og så trenger jeg bare ett punkt til, så jeg trenger bare ett av de to der, men her tegner jeg da et ekstra punkt, og da får jeg sånn. Ja, sånn, det skal være en rett linje. Og det er egentlig en graf, altså når, på samme måte, hvis jeg ser en graf av strekninga i forhold til tida, hvor det er en rett linje, da vet jeg at farta er konstant. Hvis farta er konstant, så blir det en rett linje, og hvis det er en rett linje, så betyr det at farta er konstant. Og det går egentlig ut på at hvis det er en rett linje, så for hvert sekund så har S økt like mye, mens hvis det hadde vært akselerasjon, så hadde endringer av strekning endret seg alt etter hvor man er i bevegelsen.